Lavrans, hvordan var det å ryke ut mot latsabben Tore? Nei, det var egentlig helt greit. Det er selvfølgelig kjipt å tape. Jeg er jo ikke noe glad i å tape, men sånn er det. Det var noen som måtte ut, og det var like greit egentlig. Fortell meg en hemmelighet da. Hva skjedde som vi ikke fikk med oss? Nei, det var jo litt mer drikke enn det vi fikk egentlig da. Når de går ut med hvor vi skal være og innspillingen skal være, så var det ganske mye båter rundt øya til tider. Så folk kom med liksom skjenk og sprit og øl til dere? Ja, de bare kastet. Vi var ute og rodde og skulle sette garn og sånn, og så kommer de forbi og bare kaster åpne ølflasker og mat og alt. De trodde ikke vi fikk noen ting. Så vi bare drakk det opp før produksjonen kom. Ble du full? Nei, ikke så mye. Men noen ble tatt av politiet for at dere var kretset rundt der? Ja, det var noen som var litt Lotepus-fans som var litt for mye innpå, så da måtte politiet tydeligvis si fra. Politiet blandet seg inn i formen kjendisproduksjon, det er ganske kult. Ja, det var visst første gang, men det var kult det, altså. Jeg har kostet meg fælt med deg på formen, og hvis jeg hadde jobbet i produksjonen og filmet når du nakenbada, da hadde de jo klikket for både meg og Vegard. Hvordan reagerte liksom filmcrewet når du hoppet i vannet naken? Nei, altså, du vet jo meg, jeg er jo liksom ikke den som er mest opptatt av å få kamera med meg. Så da tenkte jeg at da kunne jeg bare snike meg ut og bade litt sammen med Petter, og så kommer plutselig kameracrewet løpende ned da, og bare humper av gårde. Så klippet ble ikke så veldig langt, men da følte jeg i hvert fall at produksjonen fikk det de ville at jeg skulle gjøre der inne. Du følte at jeg hadde ventet litt på det? Ja, virkelig, så da tenkte jeg at noen får jeg slå til, altså, for de får med seg det hvis de vil.